Ja, jeg sa den. Daniel sendte bruker til meg. Er det en bil lenger til nå? Ja, pass på. Du tar ikke til meg. Nå framfor på. Are you ready for the workout? Ja! Her segler drog over Saltenhav til Norge hans korsmål stande blant gode branns klipper han fant sin grav der vankert så plådigen panne vel opp for dag de kommer vel over den hete vel Romsdals kuster han styrer i land erklærte seg for en fjende han fulgte efter 1400 mann som alle hadde vondt i sinne vel opp for dag de kommer vel over den hete De skjedde og brente bare de kom frem All folk rett manne de krenke Holdingen sammen bak rørte jeg dem De spottet den i greten det enke vel opp for dag De kommer vel over den hete Soldatene ute på kongens tog I selv må landet forsvare forbannet redde til nyttingstråd Som nu side blått vil spare vel opp for dag De kommer vel over den hete De bønder av folket lesje og lom Med skarpe økser på nakke i bredde Og til sammenkom Med skatten så ville de snakke vel opp for dag De kommer vel over den hete Vel opp for dag De kommer vel over den hete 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 Nei. This is happening, this is now. Oh. David Moe. Let's do it. Ja, nu är det showtime. Vi får pappa. Ja. Nej. Vi har
this at home, do it at home. Remember to dehydrate. Dehydration is important. It's important. Are we done? Oh, fuckers, just don't do. Shaking all over. Nej, god flask. Ja, klippa fra. Ja. Five. Very pretty. Yeah. Thank you, Roland, for donating this key to me. I am using it to its fullest. Mr. Blue Sky. And the moon. David Bowie. Ja, jeg tror det. Så du er ikke Mo deGrasse Tyson? Er du ikke David Bowie? Joey Mo? Dun, dun. Ah, jeg får ta den. Up in the cool clear air I fly. Up in the cool clear air I fly. It's in my fantasy I cry. 他晚上敢面吞吗？ Vil du Kermit oppkaller herpes? Nei. Kirby Sun. the snowman. Huh? The sun? The moon.
Young man. I take credits for your neck. Yes, thank you. We have permanently dirty feet now. Yeah. Stilla seg, så tar han mynd, så får man noe gjøre, tar han mynd, så får man noe gjøre, så var det 6 stykker så. Så jeg kunne gjøre group photo. Kan man gjøre via det panorama? Nå, ja. Ja, det tog jeg ikke opp en ting, det finnes noe. Så ser du bare en tog, men så Kim Jong-un her, ja. Det er han som går bare nå. Nei. Okay. Her er det. Brooms. Ja. Nu skal jeg ind i det. Cinemax. Hey! Jeg skal bare tage ham der. Så ordner jeg der. Linje 2 mod Aarhus Hovedbanegård. Tram line 2 towards Aarhus Central Station.